akkurat givet ut en bruksanvisning for Bibelen. For det første, hvorfor den boka her? Jo, fordi Bibelen er nødvendig for å vite hva kristen tro er, og for å komme til tro, og for å vokse i tro. Og derfor er den nødvendig både for de som tror, og for folk som er på leting og lurer. Så det her du skriver da om, spesifikt om katolsk bibelbruk og bibelsyn, tenker du at det er noe som protestanter kan ha utbytte av? Det er katolske stemmer som kommer til uttrykk, ikke minst fra kirkens tradisjon. Men bibellesning og bibelbruk er vel det feltet i dag hvor vi har kommet nærmest hverandre, og derfor kan også ikke-katolikker ha glede av denne boken. Er Bibelen og Guds ord så vanskelig at hun trenger en bruksanvisning? Ja, på mange måter, fordi Bibelen er veldig sammensatt. Den ble til over veldig lang tid, det er mange forfattere, temaene varierer veldig, og derfor er det nyttig å få en liten veiledning i hvordan man leser Bibelen.